Yeah. Man har varit så rädd för att du ska dö. Ska dö. Mamma förlåt. Bara bit som en kalist. Hey. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Alla ser mig som ett monster, du den enda som förstår. Mamma, mamma förlåt, mamma, yeah. Mamma förlåt. Det har aldrig varit meningen att såra dig så hårt, mamma. Mamma förlåt, du bar med 9 månader. Första fängelsestraffet, 2 år och 9 månader. Smärtan inombords, jag minns den som igår. Satt i cellen, fick ett foto, du hade åldrats 10 år. Såg smärtan i din blick, alltid gråa i ditt hår. Och sättet som jag levt mitt liv har gett dig djupa sår. Och mina tårar börjar falla som grabbarna i trakten. Sen jag knallade ut på paven och jag satte på mig masken. Mamma förlåt mig, det var du som gett mig allt. Men jag klarar inte vara med dig när hjärtat blivit kallt. Distanserad från familjen, parkerad gröna linjen. Där stjärna siktar högt och sen blir fallen ner från himlen. Men det var du som gav mig mat och satte kläder på min rygg. Allt jag gav dig var fruktan, borde se till att du var trygg. Precis som om jag bet samma hand som gav mig bröd. Och du väntade på samtalet att sonen din var död. Förlåt. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Alla ser mig som ett monster. Du den enda som förstår, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Oavsett om du förstår, det har varit väldigt svårt, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. För alla kvällar som du suttit och undrat vart är min son, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Det har aldrig varit meningen att såra dig så hårt, mamma. Mamma förlåt, jag vet du haft det svårt. För djävulen han lockade mig, sen höll han mig så hårt. Med kokainpsykoser, alkohol, sen letar droger. Han skickar fler demoner varje gång. Lär han åt mig, kedjorna rasslade, jag sårade igen. Och på grund av mig polisen kom och stormade ditt hem. Och som jag lekte med elden, hej jag borde varit död. Men i sista sekunden Gud svarade på bön. Och jag minns den dagen jag förstod att jag var fri. Då Jesus kastade ut alla demoner inuti. Och jag tänkte på mamma alla åren som jag missat. Djävulen är äcklig, han kommer för att splittra. Jag sprang som ett barn och knackade på din dörr, mamma. Och så förlåta precis som det var för mamma. Du börjar gråta som min älskade son. Jag väntar på den dagen när jag är över 15 år. Förlåt. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Alla ser mig som ett monster, du den enda som förstår, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Oavsett om du förstår, det har varit väldigt svårt, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. För alla kvällar som du suttit och undrat vart är min son, mamma. Mamma förlåt, mamma, mamma förlåt. Det har aldrig varit meningen att såra dig så hårt, mamma. Försonas med din mamma. Om du fortfarande har din mamma i liv och du har chansen, försonas med din mamma. Mamma förlåt. Yeah, mamma förlåt. Ja, jeg heter Truls Andersen, oppvokst i Oslo, 35 år gammel. Nå jobber jeg i Marita Stiftelsen, og en del av jobben er å jobbe med barn og ungdom. Gi folk en ny mulighet i livet, som jeg har vært heldig og fått selv. Og skal også fortelle min historie, hvordan jeg ble fra å ha en, kanskje en dårlig bakgrunn til å få en ny start på livet, og hvordan forvandlingen var når Gud kom inn i livet mitt og gjorde en forskjell. Så jeg ble da født, oppvokst i Oslo, 1985 ble jeg født. Jeg hadde en stor søskenfamilie, vi var 6 søsken. Jeg hadde foreldre også som hadde brukt rus og kriminalitet tidligere, før de møtte hverandre, så det er på en måte et bakteppe. Og så møtte de hverandre, de møtte Gud, de ble kristne, og de gikk på bibelskole. Og så, moren min kunne egentlig ikke få barn. Og så husker jeg at det var, ja, legene sa at det var ikke mulig å bli gravid. Men så, i og med at de hadde en tro på Gud og alt sånt der, så plutselig da, de fortsatte å prøve. Og så plutselig så fikk førstebroren min. Og så da tenkte de sikkert å kjøre på for å bruke den tiden de har fått da. Men da endte det med at vi kom på rekordet da.
Så jeg har 5 søsken, 1 søster og 4 brødre. Og barndommen min var bra. Jeg husker det som veldig bra når jeg var liten. Vi flytta mye rundt fra forskjellige områder i Oslo, men vi hadde det greit nok, og det var bra. Men da det begynte å skli ut for meg hjemme, eller for familien vår, var lillebroren min, 2 år gammel, han døde på natta. Bare sånn ut av det blå, egentlig. Og fant ikke ut hvorfor det skjedde. Det er sånn som skjer med barn noen ganger. Og så begynte det litt der. Og derfor jeg sa det i starten med foreldrene mine. De hadde sin bakgrunn med rus og sånn tidligere. Så det gjorde at den ble dratt mot det da, tilbake. At det begynte med rus hjemme, og det begynte med alkohol, og det begynte med å bli litt dårligere da. Men i og med at det er det livet jeg kjenner til, i og med at det er hjemmet ditt, så man tenker ikke så mye på det i begynnelsen. Men det var ofte når vi var hos andre folk da, eller ble med noen hjem i klassen eller sånne ting, så så man, oi, det er kanskje sånn det skal være, ikke sånn som vi har det hjemme. Så jeg husker at da var jeg vel 8 år gammel, og så hadde det gått så langt at vi ble sendt i fosterhjem, alle søsknene mine. Vi ble spredt forskjellige steder, og det var... Jeg kom til veldig bra folk, som også hadde en tro på Gud, og som var veldig bra folk, men jeg ville alltid bo hjemme. Uansett hvor bra andre valg er, så hvis du har et første valg, så er det på en måte der du vil være. Så jeg slo meg aldri helt i ro der jeg var. Urolig på skole, alle sånne ting. Jeg elsket å spille fotball. Så det jeg gjorde var egentlig å spille fotball fra morgen til kveld. Jeg fant liksom... Det okkuperte meg nok da, til å slutte å tenke på andre ting, så det ble en del for meg at jeg gjorde det. Og så etter hvert som årene gikk, så... Begynte det litt mer da, når jeg ble litt eldre, 12-13 år, så begynner de tingene som følger med der. Begynner liksom å røyke, begynner å drikke. Var ikke så opptatt av fotball lenger. Og så hadde jeg alltid en drøm inni meg om å flytte hjem til familien min da. Og det hadde jo blitt sånn i løpet av den tida at for at søskene mine skulle vært mer samlet, sånn som vi var tidligere, så møttes vi et sted en helg i måneden for å få vært sammen. En sånn avlastningssted eller et eller annet da. Og det har vi egentlig vært på siden her en veldig lang periode. Så det var veldig bra. Også i den tiden så kom det lovnader fra hjemme at nå gikk det bra med dem. Nå var det ikke noe rus, eller nå var det liksom... Snart så skal vi flytte hjem. Så det var det håpet jeg hadde inni meg hele tiden. At jeg skulle få flytte tilbake. Også når jeg hadde blitt 14 år da, 13-14 år, og så får jeg en telefon at faren min er død. Det hadde vært en rassia hjemme i leiligheten. Som både moren og faren min ble tatt i arresten. Også etter 3 dager så var han død på cella. Hvordan det skjedde, eller hva som skjedde, det skal jeg ikke spekulere i, så det har jeg ikke fått vite. Men da skjønte jeg at det kom ikke til å bli sånn som jeg hadde håpet siden jeg flytta hjemmefra, at jeg skulle få flytte hjem tilbake. Og da, fra 14 til 16 år, da ble det enda mer kriminalitet. Skole hoppet jeg ut av, eller jeg var ikke så mye der. Og da omgås du kun med folk som ikke er på skole, det synes jeg selv. Så miljøet ble dårlig kanskje, og hadde mye hat inni meg. Jeg hadde oppvokst, som sagt, foreldrene mine hadde en tro og sånn, og jeg hadde jo fått den også selv. Men jeg kjente ikke Gud. Jeg trodde på at det fantes en Gud, men jeg kjente ikke... Det ble aldri noe mer for meg enn bare en tro, da. Det var et eller annet der, uten at jeg kunne sette fingeren på det, men jeg skjønte ikke hvorfor alle de tingene her skulle skje. Så når jeg var 16 år, så sa fosterforeldrene mine at vi er glad i deg, men sånn som det er nå, du er aldri hjemme, og det er for mye bråk rundt deg, så vi er nødt til å sende deg gårde. Vi kan ikke gjøre noe mer for deg. Så da ble jeg plassert på en institusjon i Skien. Et sted for folk som var oppgitt av eller psykiatri, av barnevern, alt da. De her kan vi ikke gjøre noe med, vi sender det dit. Og det ble jo som det ble der. Jeg passet ikke inn der heller. Og jeg endte opp med å være der egentlig, for jeg var 16 til jeg var 20 år. Jeg klarte å få på meg en dom også på den tiden. Så når jeg var 18 år så satt jeg også og sonet en dom. Så fikk jeg omgjort det etter hvert sånn at jeg skulle fortsette å sone på det stedet som jeg var. Så etter å ha vært totalt i det regien da, med dom og alt, så var jeg på den institusjonen og ting rundt der i 4 år, fra jeg var 16 til jeg var 20. Jeg tenkte først når jeg var 18, da skal ikke jeg ha noe med barnevern, da bestemmer jeg selv, da er jeg voksen. Da skal jeg gjøre som jeg vil selv, men det var ikke bare å gjøre det. I hvert fall når jeg fikk den dommen, så måtte jeg liksom følge opp noen greier. Men når jeg var ferdig der, jeg var 20 år og var ferdig, så sa jeg bare takk for meg, flyttet tilbake til Oslo. Moren min fortsatte med masse rus og alt sånt der, fått en ny mann. Skikkelig narkoman, ikke en bra type egentlig. Så det gjorde at jeg også flyttet rett hjem der. Jeg begynte med masse rus selv, begynte å pushe, sånne ting. Et år der som... Det var det det gikk i. Prøve å tjene penger, eller ruse seg og prøve å overleve på en måte.
Och så jag hade också en lillebror som också bodde där delvis då. Och han havnade mer ut på rus än jag gjorde. Jag har aldrig rört sprayter såna ting, men han blev häktad på det också. Så det året där var egentligen väldigt, det var ikke en fin start att komma tillbaka till då. Det gjorde egentligen bara utgångspunkten ända dåligare än det hade varit. Och så var mor min hade då så rusat sig och hade någon problem med hjärtat. Men på grund av du är narkoman, du hamnar långt ner i kön på att få hjälp. Men efter att ha väntat väldigt länge och fått hjälp av mycket folk så fick jag en operation grej till någon hjärtegrejer. Men hon fortsatte att rusa sig på sjukhus. Och jag husker jag fick en telefon då att jag hade varit hos och besökt mor min dagen för. Allt var bra, glad en kväll, vi ser dig imorgon alltså där och så får jag en besked senare på kvällen att hon är död. Så jag tror jag att det var en overdos som hon hade fått satt på sjukhuset. Och då hade far min gått bort och det är nog med moren din då. Där du får lite en kärleken från den lilla gode kanske jag hade igen i mig, det blev helt borta. Det döde på något sätt helt där och allt hopp jag hade, allt tro jag hade, allt blev bara borta. Och jag blev också kastad ut av den lägenheten för jag hade prövat att kasta ut moren min länge. För det var ett sånt belastat område och mycket grejer skedde så då var det rätt ut och bodde väldigt många städer hos kompisar här eller som någon damer där och väldigt mycket som flyttade runt. Och egentligen från jag var 20 till jag var 29 som jag var när jag slapp ut av min sista dom så satt jag nästan sammanhängande inne i fängelse på dom. Var ute någon månader inemellan kanske ett år och så drog jag på domer på domer för jag höll på med ran och med narkotika med allt annat som kunde ge dig pengar. Och så var det på den sista domen jag satt så var det en dame som besökte mig som hade varit, det var hon som ledde det stället där vi syskonen samlades en gång i månaden, en som hette Liv Inge. Och hon har besökt mig hela tiden. Hon var en bra kristen dame som hela tiden har besökt mig och uppmuntrat mig och sagt att det är nog mer för mig än det livet här, men jag hade inte fått tag i det. Jag hade trott på Gud hela vägen, men det hade inte gjort livet mitt något bättre. Så jag ville egentligen inte ha det. Och så var det egentligen mycket tull medan jag satt inne, mycket bråk, mycket sånt som skedde, men på sista del av domen min, när jag satt en treårsdom, så blev jag sent till halv fängsel. Och jag bestämde mig för att pröva att göra något annat. Jag sitter så många år inne och för att jag ska få något igen för det så måste jag göra något då, tänkte jag. Så jag började på skolan inne, tog kockservitör. Tänkte det är bra att få lite god mat med sina soner. Och så hade jag examen, rätt för jag kom ut så hade jag examen, bestod det med glans. Kom ut, skulle jag få börja att jobba. Hade en lillebror också, han som jag fortalt om tidigare som bodde lite med mig. Han slet väldigt de tre åren jag satt inne. Och det gjorde något med mig. Jag fick en sån där skamfølelse nästan i mig. Jag sitter inne och ber om hjälp från utsidan. Kan jag få dessa tingene? Mens jag skulle varit ute och varit en hjälp för den då, eller för han. Så jag kände väldigt på det att kanske jag måste börja göra ting annorlunda, men jag hade inte någon tro på att jag kunde förändra mig. Men det var folk som hade då tro på att det kunde gå så som jag fortalt om och det var när jag kom ut och skulle börja jobba så blev det nog kluss, jag fick inte starta och det gjorde att jag gav upp det med en gång. Började rätt tillbaka till det samma grejne. Brodern min flyttade in till mig, jag skulle pröva att hjälpa han, men jag hade egentligen nog med mig själv. Så det blev att han bodde hos mig då. Jag slapp ut av min sista dom 2014 på hösten. Nej, på hösten. Och så i 10 månader då så bodde han hos mig. Då var det sånt som det var. Han var och sov hos mig 2-3 dagar och så var han ute och styra. Då visste ingen var han var. Så han höll det enkelt på och jag höll på med mitt och så blev det. Plötsligt hörde jag inte någon från på 2 veckor. Och tänkte jag, det var speciellt. Han akkurat blivit livet för sig och ingen hade hört någon från och så får jag en telefon då. Han tagit livet sitt. Och då var det jag fick igenom systrarna mitt tror jag för hur var närmaste pårörande tror jag. Så hur ringte mig och gav den besked. Och då den satt en overdose på sig själv ute och skrev en sån hilsen som han hade i lomma sin och det var på bursdagen sin. Han var hade akkurat då skulle bli 27 år gammal. Och han hade bursdag dagen efter mig. Så vi hade en bursdag dagen för sån svåra grejer så skulle han ha varit där men jag fick ju inte tag i han. Och då selv om livet mitt inte hade hörs ut som det har varit med Gud så var det Gud som fick skylla för alla såna ting. För jag trodde ju att han kunde ha gjort något med det. Så det lilla jag hade igen av Gud, det var egentligen, nå är det nog. Nu är det inte något med det att göra, nu ska jag gå. Även om jag redan hade gått den vägen, men nu är det liksom, nu bryr jag mig om något, nu är det inte något att leva för. Så nu får jag bara gå den vägen till den stoppar.
Men så var det de flere folk rundt meg som sa at det er en annen vei for deg. Gud elsker deg, sånne ting har jeg sagt hele tiden. Og da skulle noen av familien min samles på grunn av det som hadde skjedd, og på grunn av noe annet også, så de skulle dra til en konferanse i London, som heter Hillsong Conference, som var noe sånn kirkegreier. Og da hadde ikke jeg hørt om noe Hillsong, jeg hadde ikke hørt om noe som helst på den tiden. Men jeg bestemte meg for å dra dit, for å, også for å være sammen med familien min som skulle dra. Og da husker jeg bare en sånn enkel bønn til Gud, bare, kjære Gud, du skal få en sjanse av meg, men du må hjelpe meg med disse tingene her. Og hvis du svarer meg på det, så skal jeg følge deg 100%. Da skal jeg ikke bare tro på deg, men jeg skal virkelig følge deg. Så tenkte jeg, ja, det kommer ikke til å skje. Gud har ikke vært der tidligere, hvorfor skal han komme nå? Så drar vi, så er det, kommer det dit, ikke sant, på hotell og sånn. Og så når den konferansen var i 3 dager, så husker jeg første møte som var der. Og så han som står og snakker. Det var akkurat som han snakket kun til meg. Det var 20 000 mennesker der. Men alt han sa, det var de tingene jeg hadde bedt om. De tingene jeg lurte på, det var det han snakket om. Og det gjorde noe spesielt med meg, ass. For det føltes som det skjærte gjennom alt sammen. Og da ble jeg veldig sånn... Det kom tårer, og jeg ble helt sånn forvirret, fordi... Han hadde jo hørt bønnen min. Det som jeg ikke trodde han skulle svare på. Så bestemte meg, ok, du har gjort ditt, nå skal jeg gjøre mitt. Så etter vi kom tilbake til Norge, så tenkte jeg først og fremst, jeg må finne meg en kirke å gå i. Jeg må finne meg liksom et nytt miljø, nye ting. Altså jeg kutta alt med det gamle, egentlig med en gang. Det tok litt lengre tid enn jeg trodde, for det er alltid noe som må ordnes opp i og litt sånn der. Men da bestemte jeg meg allerede. Nå skal jeg gjøre det her. Jeg skal prøve, for jeg vil ha det sånn som jeg ser folk har det med Gud, sånn vil jeg ha det selv. Så jeg begynte å gå fast i en kirke som har nå blitt Hillsong. Jeg begynte å gå et år på bibelskole, gjorde litt forskjellige ting innom. Og så etter et par år ute, så kom jeg inn til Marita. Marita Stiftelsen hadde jeg jo hørt om på sånne fengselsmøter på Ullersmo og Oslo overalt. De hadde vært der og hatt samlinger. Og jeg ble også kjent med Stig Morten, en som er sjefen min nå i Marita. Så han ble kjent med på en dom, og det gjorde også at jeg husket han i bakhodet. Når jeg trengte en jobb da, og når jeg kom til han og sa at jeg har begynt en ny vei i livet, jeg trenger en jobb, så sa han bare ja med en gang. Og nå har vi jobbet sammen i 5 år. Gjort veldig mye forskjellig. En del av det jeg driver mest med, og heller som jeg tenker best om, da, det er å gi folk en ny sjanse, som jeg fikk da. Og hvis du skal forandre områder, sånn som på Mortensrud eller Holmen eller hvor som helst, da, som er belastet, som har fått kanskje negativ omtale, så tror jeg det begynner med at enkeltmennesker må forandre seg. For du kan pusse opp noe som er dårlig, men hvis innholdet på en måte er det samme, så er det det som er et fengsel av gull. Det er fremdeles et fengsel, er det noe som sier også. Og det er det, tror jeg, Gud kan gjøre da. Inni mennesker, det er Gud som må komme inn og gjøre det. Og vi har på en måte, vårt kall fra Gud er jo å være som Gud var. Og gi det vi har fått videre. Så ved å elske mennesker og gi dem, snakke dem opp da, og si at de er verdifulle og de har en mulighet da. Og alle trenger en jobb. Så vi må være praktisk med dem også. Vi kan ikke bare si, ok, Gud elsker deg. Men vi viser det ved å gi folk muligheter da. Og når folk får tro på seg selv, så ser andre kanskje også da, å, han klarer det. Kanskje jeg også kan klare det. Så jeg elsker veldig de jobben jeg gjør. Å følge opp unge mennesker. Jeg vet jeg har vært der selv. Jeg vet det kan ta lang tid. Men jeg vet hvor bra jeg har fått det nå i livet mitt. All rus, alt jeg drev med tidligere, det er ikke noe som holder fast i meg lenger. Fordi jeg tror at det er en grunn til at man ruser seg. Fordi ting er vondt og ødelagt inni deg. Men de tingene ble hvor Gud gjorde det bra igjen. Så jeg har ikke noen grunn til å ruse meg. Jeg har god relasjon med familien min. Jeg har liksom gode venner, jeg har en god jobb, jeg har veldig mye bra. Så hvorfor skal jeg ruse meg nå? Det er ikke sånn at jeg må holde igjen på det da. Så det er, du må ha nødt til å fikse livet ditt innenfra og ut da. Du må ha nødt til å take ting fra innsiden og ut for å få et bra liv. Man kan pynte på utsiden og liksom, jeg har det bra, det går bra, men det kommer fram det vonde inni deg da. Så det vi vil med i Marita spesielt da, det er å gi folk en mulighet som kanskje ikke har fått det noe sted. Og så gjennom å være god mot mennesker da, og behandle alle på en god måte, så tror jeg de vil... Det er noe da, som vi har med oss da, uten at vi skal gå og slå folk i hodet med og si at de skal bli sånn og sånn, så tror jeg at med måten vi er på, måten vi møter folk, så tror jeg de vil se at det er noe mer der. Så jeg tror at jeg lever det jeg er kalt til å gjøre, og jeg tror alle har fått et talent eller et eller annet da, som kommer fra noe annet enn deg selv, så hjelper folk å... Finn ut det, for alle er gode på et eller annet. Du må bare ha kanskje... Alle har ikke samme muligheter.
Så, halleluja.